Hei, velkommen til Kalvaskarar. I dagens episode så skal vi snakke om at det finnes flere forskjellige typer turer. Vi snakker om hvilke motorsykler du kan ta med deg på tur. Vi snakker om kjøreruter og klargjøring av motorsykler og kommer med litt generelle tips. Med meg har jeg eminente Ole Andreas Isdal, som er en av Norges fremste, eller han er vel den fremste motorsykkeltesteren vi har her i landet. Ole Andreas har også kjørt land og strand, og er mannen bak mange kjente turer som er skrevet ned og fortalt videre gjennom blant annet Hub Riding, ja, som vi kommer tilbake til. Vi har fått låne AMD på Alnabru, som har nettopp flyttet til midt i MC-klynga, og vi sitter nå midt i Skandinavias største showroom for Triumph. Yes! Bra jobba! Ja! det er kjempekult! Det er veldig kult! Men Ole Andreas, når vi skal på tur, og skal gjerne for eksempel rundt om i Norge da, det er jo din playground, da må man jo gjerne starte med en motorsykkel. Ja. Hva velger du, og hvordan går du fram? Nå liker jeg egentlig å dra på tur med alle typer motorsykler. Det er klart, hvis jeg skal kjøre veldig langt, så velger jeg en typisk touringmaskin. Da vil jeg ha et litt stort forhjul, og så litt lastekapasitet. Ja. Men hvis jeg skal på en feel-good-tur, så kan jeg veldig gjerne kjøre en klassiker. Og jeg, det litt sportslige humøret, så kan det jo være en nakensykkel. Jeg kjører personlig ikke så langt på racingsykler. Hva er langt da? Du nevnte når du skal på langt tur, ja, med touring. Hvor går den grensa for deg? Det varierer litt. Ja, for meg så er det et like gjerne typisk dagsetappa på ja, mellom 25 til 40 mil. Ja, det er litt i det korte laget. Sånn, du kjører ikke hele dagen da, men du har fortsatt tid til å kose deg på kveldstid. Ja, det som er viktig for meg da når jeg drar på tur, det er å ha litt god tid på morgenen, spise en god frokost, god kopp kaffe, litt prat og sånn. Mm. Og så er jeg jo veldig glad i den kjørefasen midt på dagen, ikke sant? Men jeg liker til å komme inn for sent. Mm. For ettermiddagen er like viktig. Det å lande, få en kald pils, litt peanøtter, og litt, igjen litt den sosiale komponenten før du liksom dusjer og kanskje går til en god middag da. Ja. Og jeg er jo litt fan av å litt, eller teste nye grenser når det kommer til sykler. Ja. Så jeg tar jo gjerne det jeg har, ja, og tilpasser turen, ja, deretter. Ja, men det er riktig. Eller sykkelen, så den passer til en annen. Og det tror jeg også kanskje er et viktig budskap, at man kan jo faktisk dra på veldig mye tur med nesten hva som helst av sykkel. Du kan det, altså du må, som Stordalen sier, selge de jordbæra du har, og altså, du kan oppleve veldig mye kjøreglede med mange forskjellige typer motorsykler. Mm. Og da tar du det du har. Det viktigste er at du kommer deg ut på tur og opplever ting. Mm. Og vi hadde jo en liten seanse i fjor. Ja. Vi hadde Scooter Nation. Scooter Nation har vi. Samlet troppene og tok tre scootere fatt. Ja. For å bevise at det kan du kjøre på langtur med. Ja. Og offroad. Ja, for vi kjørte jo da til orientering. Det var et annet team som kjørte den samme ruta som vi kjørte uka før oss med adventure-sykler. Og vi skulle vise at vi kunne gjøre det samme på scooter. Yes. Og vi hadde det superartig. Helt fantastisk. Ja. Helt fantastisk. Vi var jo litt inne på det, men det finnes jo ulike typer turer. Og når man først har den sykkelen man har, eller man har kjøpt en sykkel man synes er tøff eller praktisk, så er det litt kanskje viktig å avdekke altså behovene for turen da. Ja. Og da tenker jeg helt spesifikt på at du har kanskje tre kategorier av turer, røffelig. Du har det som er i telt eller hengekøye. Det er jo kanskje den jeg oppsøker mest når jeg skal på langtur. Og så har du jo hvor du kjører mellom venner og kjente. Har du venner langs kysten hele veien, da får du en bra sommerferie. Mm. Og så har du jo der hvor du er helt eksepsjonell. Det er fra hotell til hotell. Ja, det er riktig. Jeg er nok en hotellfyr. Ja. Men jeg er også veldig fascinert av det nye som kommer nå. Da. Mm. Nemlig det du nevner med hengekøyer. Og det å ha med seg en liten hengekøye og sove mellom trærne. Mm. Det er noe som jeg må prøve å pushe meg litt i retning av. Og prøve å kjøre litt av de andre typene som du beskriver. Da. Ja, ja. Det, altså, min sommerferie i fjor,
den bestod jo da på en KTM 790 Duke. Ja. Altså ikke en touringsykkel. Nei. Men jeg sveisa på så jeg kunne ha på vesker bak. Tok med telt og kamerautstyr og alt mulig, og så sov jeg i hengekøye og tarp. Ja. Og hadde det var min sommerferie, så da var det en uke i hengekøye da. Det gikk heldigvis bra. Og da kjørte vi jo bare hub riding rutene. Som egentlig er tiltenkt fra hotell til hotell, men det er en kjemperessurs. Det er jo det. Det er faktisk over 100 ruter som er kjørt opp i hele landet. Men kan du ikke fortelle seerne hva dette er for noe? Hub riding rutene? Hub riding rutene, det er jo egentlig konseptet der går jo på at du drar til et hotell da. Mm. Et eller annet sted. Det er 20 hoteller totalt sett nå, i kjennende historiske. Og så kan du reise der, og så laster du av sykkelen din, sånn at det i dagen som kommer, bare det og motorsykkelen. Mm. Det liker jeg litt godt av, for jeg er litt sånn kjørefrik, så jeg liker å liksom kjenne på motorsykkelen og det den god for. Da vil jeg helst kjøre uten bagasje. Og da kan du bo i ro, samme seng, til og fra, samme seng hver dag. Mm. Kommer tilbake, da har vi laget også et hundretals ruter da, over hele landet. Og det er på en måte ruter som er kvalitetssikre, altså de er garantert gode da. Masse svinger, terreng, masse opplevelser. Du kan velge lengde fra størrelsen 10 mil til 65 mil. Mm. Er det sant? Du kan velge det du vil og så mye du orker. Og så er det en del severdigheter på veien. Du møter andre folk. Og så kommer du tilbake og så møter du folk igjen på kvelden på en eller annen terrasse eller en salong eller noe. Og så får du den gode sosiale komponenten. For at vi bikere da, vi er jo litt glad i å sitte blant motorsykler. Sant? Vi liker å se på dem, og vi liker å høre litt på litt historier og sånn. Og det samholdet som oppstår i det hub riding-konseptet, det er ganske magisk. Og det har folk oppdaget. Mm. Så disse hotellene som har laget disse rutenettene, de har blitt populære. Mm. Og da, det fungerer veldig, veldig godt. Og da er vi jo veldig elegant over på hvordan planlegger vi ruter. For det har du først avgjort hvilken motorsykkel du har, og du har tenkt litt på hvilken type tur du skal på. Skal du sove ute hos venner eller på hotell? Mm. Og hvor lenge, ikke minst, det er jo et komponent inni her. Så blir det da, hvor går turen? Mm. Og ikke bare hvor går turen, men hvordan finner du veien dit? Og da kan vi vel første aller, aller viktigste tipset. Inn på Google Maps. Ja. Unngå motorveier. Ja. Det er nummer én. For Guds skyld. En motorsykkel har ingenting på motorveier. Det må vi slå fast. Den kan vi legge død med en gang. Vet du hva. Men når det er gjort da, så må man jo tenke litt. Og hvordan går du fram når du skal velge rute da? Jeg bruker også Google Maps mye. Så jeg bruker mye tid på noen faser kan jeg til og med bruke kart da. Men jeg bruker mye tid i Google Maps eller på kart for å finne svinger og finne det jeg er glad i, og så forhører jeg meg gjerne med andre som jeg vet har kjørt mye og som jeg vet kan mange kule veier da. Så du må gjøre litt research og sette deg inn i det, sånn at du bare ikke ender opp med å gjøre det samme gang etter gang etter gang. Og det tror jeg dessverre det er mange som gjør. Ja, det tror jeg. Men setter du deg da noen sånne områder du vil gjennom? Altså sånne milepæler i mangel på bedre ord? Ja, jeg har en del sånne områder hvor jeg må reise gjennom. Ja. Det har jeg. I Sør-Norge så er jo typisk Vestfold og Telemark helt sentrale. Mm. Agder er veldig bra. Mm. Og så er det veldig mye bra på Vestlandet også. Så jeg har noen akser som jeg vet jeg skal gjennom. Og de kan jeg jo ha kjørt før. Mm. Men opplevelsen min av turen, når jeg setter den sammen litt forskjellig, blir ofte helt annerledes. Mm. Jeg bygger jo veldig mye på det du har og ditt arbeid med rutene som finnes på hubriding.no. Det er kult. Og det jeg liker å gjøre da, er jo å være såpass fri, at jeg kan kjøre der hvor det ikke er regn. Ja. Så jeg sjekker når jeg først er på tur da. Ja. Jeg vet at jeg skal være på tur en uke. Jeg har med alt jeg trenger å sove og alt sånt. Så sjekker jeg været, og da sjekker jeg yr, men jeg sjekker også storm. Fordi på storm, der kan du få sånn live view over hvor skyene kommer. Ja.
Og da kan man planlegge litt. Ja. Og da det inn på Hubriding. Se hvilke ruter som da, altså kommer regnet derifra. Ja, da kjører jeg den veien. Og så sjekker hvor det fine ruter. Ja. Og det var jo nettopp det vi gjorde sommerferien med KTM-en. Da var vi opp og ned, frem og tilbake, opp og ned, frem og tilbake. Det var ingen logikk i selve ruta. Men gjennom disse rutene, så, som du da sier, garantert bra, og det er de. Så det er litt jobb å flette de sammen. Mm. Men når man har gjort den lille jobben om morgenen, mens man spiser frokost, så er det sikkert at det blir bra den dagen. Og det er veldig digg for meg. Mm. Men vi har jo noen skilt som er absolutt viktig å følge med på. Absolutt, absolutt. For det er klart, når du kommer over de skiltene hvor det står at denne strekningen er uegnet for langtransport, da vet du at du er på rett sted. Ja, det er mye gjort. Og ikke minst den nasjonale turistveien. Ja, ja. Og de kan man også sjekke ut på forhånd. Absolutt. Og lese litt historie, og det synes jeg er litt artig. Og så kan man legge de inn på ruta, for de er også, om ikke alltid selve veien er fantastisk, de pleier å være fantastisk, men, ja. Men så er i hvert fall severdighetene ganske rått. Ja. Så det er jo to veldig hete skilt å følge med på. Absolutt. Når du da har valgt sykkel, valgt hva slags type tur du skal på, og ruta det er planlagt, så har vi jo glemt et viktig element, og det er jo om du kjører med eller uten partner, om du kjører i følge eller alene. Mm. For der må vi dele noen erfaringer. Ja. Og det er jo kanskje at den friheten har en pris. Friheten har en pris. Din og din frihet kan ha en pris for andre. Ja, helt riktig. Helt riktig. Det er veldig bra formulert for det. Min erfaring er at når jeg liker å være helt sånn, været er den veien sånn, da kan ikke jeg ha planlagt med at jeg skal være i Lote på tirsdag. Det går ikke. For det er ikke sikkert været er enig. Nei. Og da gidder ikke jeg å kjøre i regn. Nei. Og samtidig hvis man har med, enten om man er i følge eller har med noen bak, og man er litt uenig om hvor lenge man skal kjøre den dagen, eller, altså det litt forventningsavklaring er viktig for å holde fred i gruppa da. Det er det, jo. Og så er det et viktig tema, og det er jo pakking. Og vi trenger kanskje ikke å gå i sånn veldig dybde der, men jeg vet jo at du er jo litt kjent for å bare ta med lille baggen din. Ja. Og selv av vi. Jeg sverger til min Yofama-bag. Mm-hmm. Den er jeg så glad i. Den er liten, plass til et par sko, noen enkle klærskift. Jeg reiser alltid lett. Mm. Har med helt minimalt, for jeg vil ikke belemre sykkelen min med vekt. Mhm. Da ødelegger jeg kjøregenskapene til den ganske fort. Mm. Og jeg er veldig sånn maskinorientert, bare med motorsykkel. Mm. Da kjenner jeg på alt, og da skal jeg ikke ha med for mye. Da må jeg heller kjøpe en dress da, på veien, eller et eller annet sånt. Ja. Det er verdt det. Ja, det som er artig her er jo forskjellen i våre filosofier her. Ja, du har rak motsetning. For jeg går helt andre veien, ja. Og jeg sveiser gjerne på, så jeg kan ha med mer utstyr på en sykkel som ikke er egnet for det. Ja. Og ta med alt av kamerastyr, for det er en hobby jeg har. Mm. Og jeg liker jo å campe behagelig, så det betyr jo for eksempel å ha med en campingstol, det gjør mye. Ha med et ordentlig kjøkken, gjør meg mye. Og jeg tar med mye komfort, og det er jo rake motsetningen da. Ja, det er det. Men det er jo kanskje viktig å få fram at det er det er kanskje endestykket i begge deler, og det er jo ikke nødvendig å være i min kategori. Altså, må ikke overpakke, og det går an å pakke like lett som du gjør da. Det gjør det, og så skal man jo også huske at det er mange som kjører to sammen i et sånt par, og som er fantastisk glad i å kjøre på tur sammen. Mm. Og da må du nødvendigvis ha med deg mer. Mm. Så det der er vel litt to-tre forskjellige filosofier. Sant? Hva bruker du motorsykkelen til? Mm. Er det minimalistisk og hva skal jeg si, operativt teknisk orientert? Eller er det tur og komfort? Mm. Og der er jo alt lov. Mm. Her er det ikke noe riktig eller gærent. Mm. Det viktigste er å finne ut hva du liker og hva du trives best med. Mm. Mm. Og det tror jeg er en veldig viktig poeng. Altså. Ja. Da er vi jo egentlig ganske elegant over på, gjør du noe med syklene før du drar?
har du noe klar, hvis du skal på en ukes tur, har du noe forberedelse av motorsykkelen? Ja, det har jeg. Jeg liker alltid at sykkelen min er, den er alltid ren når jeg starter. Hvis jeg kjører sykler med kjede, så er kjede smurt. Jeg har en plan for hvordan jeg skal vedlikeholde kjedet mitt på turen. Mm. Og jeg ser over ting. Jeg er veldig nøye på lufttrykk. Mm. Særlig hvis du skal laste den opp litt. Mm. For dekket ditt er jo viktig, sant? Både for kjøreegenskaper og sikkerhet. Mm. Så det er jeg ganske nøye på. Jeg går alltid gjennom det tekniske og ser hvordan lufttrykket skal være og sånn, så det tenker jeg er viktig. Og så ser jeg over det tekniske, at det ikke er noe som er gærent da, i form av lekkasje eller et eller annet. Mm. Nå har jeg ikke så mye gamle motorsykler, så det er ofte ikke sånn. Så det er ganske greit da. Det er ganske basic egentlig. Men gjør du noen tilpasninger på sykkelen? Altså fra gel-setet til strøm nei, å, til GPS nei. Til mobilholder? Å Gud, forby for min del da. Gel- og komfortsetet hater jo jeg da. Det er nettopp. Ja, for meg så er det en greie å kjør sykkelen sånn som det, for jeg tenker som journalist da, så tenker jeg at de folka som lager de sykler her, mm. de er fryktelig mye bedre på det enn det jeg og mange andre er. Mm. Selv om man har mye kjøreerfaring. Så for meg er det en utfordring å mestre den sykkelen sånn som den er da. Mm. For at den er optimalisert og by design så har de tatt ut det beste i den maskinen. Mm. Og da tenker jeg at for meg er det en greie å mestre den sånn som den er. Mm. Mm. Ikke nei, jeg hater sånne gelseter og sånne ting. Ja, jeg skjønner jeg traff en nerve med akkurat ja, det. Ja. Å Gud forby, tenker jeg da. Noe som er veldig viktig for meg, det er strøm. Ja. Så jeg trekker opp ekstra strømkontakter. Ja. På alle, altså når jeg skal være klar til tur, da må det være strøm så jeg kan lade alle duppedittene mine. Ja. Og gjerne en lang kabel, så jeg har strøm inn i teltet hvis jeg er på telt. Ja. Det er jo litt viktig for min del, ja. Og for min komfort mest av alt. Dessverre litt for mye erfaring med da, noen ganger at du kjører sammen med folk som er for optimistiske, mm. med tanke på slitasjen på dekket, og gjerne når du kommer langt ned på dekket, da går det fort. Ja. Er det sant? Så det å ha nok dekk til turen, det er det godt å ha tenkt over. Alternativt så burde du ha en formening om hvor du kan skaffe et dekk. Ja, ja. Det her lærte jeg den harde veien. Jeg kjørte for noen år siden Norge rundt på Vespa, på GTS 250, og så hadde jeg en kamerat på en 300, og vi var jo pakka. Og vi var pakka, da hadde jeg ikke lært så mye om pakking på Vespa enda, så den var så topptung at den velta hvis den sto på støtta. Oi. Så det var litt sånn teknikk å kjøre den der. Men det var veldig artig. Og der hadde vi rett og slett i feil dekktrykk. Ja. For det blir liksom ikke noe brukermanual på sånn feillastet Vespa, hvor mye luft du skal ha. Så vi slet ut nye dekk. Hadde nye dekk, og på 3000 kilometer, oi. Så var det gone. Og da... Ja, da lærte jeg at det, akkurat det skal man følge med, mm. ikke bare før turen, men under turen, mm. med lufttrykk mm. og dekke. Mm. Og så er jeg glad i mobilholder. Mm. Og da har jeg lært den harde veien at det må være en mobilholder som har vibrasjonsdemping, mm. eller så ryker mobilkameraer det gjør det. I fleng. Det gjør det. Det er ikke vits å prøve engang. Det er bare å skaffe noe med vibrasjonsdemping. Jeg tror vi har kommet til siste seksjon, hvor det er litt sånn generelle tips og triks. Har du noen sånne steder hvor du kan absolutt anbefale folk å dra? Mine favoritter? Da det er igjen enkelt. Gå til Hub Riding-konseptet. Mm-hmm. Velg Vestfold, Telemark, Strån. Mm-hmm. Det som ligger rundt der. Dernest, Highlight, Geiranger sine ruta. Sogn og Fjordane er også veldig mye bra. Også inne på Hub Riding? Også inne på Hub Riding. Eller også inne på Hub Riding. Røros for grusfolket, for eksempel. Vanvittig mye bra. Så inne på Hub Riding, velge Strån, velge Geiranger ja. og Røros. Ja. Jeg legger vel link til alle sammen. Nice. Bra. Da har vi det.